Ut og fuck bad guys, da. Tipper de. Da får vi stikke ned på torget, da. For det er der de henger. Tipper de. Da får vi gå, da. Tipper de. Hei! Dra hjem. Det er bra jobba. Hei! Kom hit! Du kan ikke gjøre sånn. Vil du selge dop og sånn, du? Kan jeg få se legitimasjon? Jeg har det. Takk. Penger. Dette er jeg. Bankkort, ja. Dette er jeg. Elixakort. Dette er du. Men hva med... Dra hjem. Det er bra jobba. Hva heter du? Hvor gammel er du? Hvor gammel er mora di? Hvor gammel er du, gutten? Du er 8, ja. Gikk litt fort på sparkesikker, nei, gjorde ikke det. Unnskyld. Ja, unnskyld, ja. Jeg har et spørsmål til deg, jeg, gutten. Er mora di fin? Jeg vet ikke. Men du, skal vi se, jeg får ditt nummer av meg, altså. Ring av meg i kveld, eller så kommer jeg til rett fra, du. Ta han. Og så dra hjem. Ja, men skolen er den veien. Dra hjem. Det er bra jobba. Ja. Sier du til en tur i tralla? Ja, det kan vi gjøre. Faen, jeg hater rødt lys! Vi hjelper på parkeringsplassen! Vi tar den! Stopp! Hei! I helvete er du tror du driver med! Hva er det du gjør? Du har ei knus frontlykt. Den var det du som knuste akkurat. Jeg tror ikke det. Men jeg så akkurat... Nei! Skal du få en avvarsel av meg, og så dra hjem? Ja. Det her går ikke, altså. Har ikke jeg sett deg før? Du knuser! Du knuser! Sitt gang jeg så deg hadde rett knust brynnelys. Og nå er baken ødelagt også. Ja, men det... Ja, men... Vet du hvem du prater med? Det er politiinspektør Jens Olevall! Ja, men... Og da blir det problemer! Så... Hvis jeg skal få en bot av meg, så tar du den, og så drar jeg den. Det er godt, altså. Det var tullig. Det er bra jobba. Ja. Men vi fikk jo liksom ikke fucka bad guys, da. Det som er viktig, det er at vi har tatt gutta som er farlige for vårt samfunn.
Ja. Ja, men da stikker vi hjem til meg da. Kjæringa har lagd hjemlagd pizza og leid Titanic. Så da går vi da. Jeg sover over det.